Hei og velkommen alle sammen til kveldens arrangement. Så fint at dere kunne komme. Dette arrangeres av Fredsforskningsinstituttet PRIO i anledning forskningsdagene. Jeg heter Ingrid Salvesen, jobber som journalist og har fått gleden av å lede samtalen med flinke folk her i dag. Og jeg sier gleden, selv om det er et veldig alvorlig tema vi skal snakke om. FNs generalsekretær har sagt det, og dere sitter sikkert allerede lei av å høre det, men forskerne sier altså at klimaendringene er kode rød for menneskeheten. Og det mangler jo ikke på krigsmetaforer og krisebeskrivelser når vi snakker om hvordan klimaendringene vil påvirke fremtiden vår. Og det er jo lett å se for seg at mer flom, tørke, knapphet om ressurser kan føre til mer konflikt og uro i verden. Kanskje til og med krig. Det er i hvert fall mange som har hevdet det. Og dem som skal forhindre krig og konflikt i verden, det er jo FNs sikkerhetsråd. Og der sitter nå Norge i 2 år, så vi har en sjanse til å påvirke arbeidet som FNs sikkerhetsråd skal gjøre på dette området. Men hva er egentlig sammenhengen mellom krig, konflikt og klimaendringer? Og kan Sikkerhetsrådet gjøre noe med det? Kan Norge i så fall greie å påvirke Sikkerhetsrådet til å gjøre noe med det? Og er det noen ulemper eller fallgruver når vi snakker om konflikt og sikkerhet i lys av klimakrisen? Det er det vi skal bli klokere på her i kveld. Og vi har fått med oss flinke folk som kan mye om det her. Vi har med oss Halvor Bjørg, som er forsker på Fredsforskningsinstituttet PRIO. Kristin Halvorsen, direktør for Klimaforskerinstituttet, heter det? Institutt for klimaforskning, CICERO. Og Siri Eriksen, professor på NMBU i Ås. Og ikke minst så har vi da med oss Hans Olav Ibrek fra Utenriksdepartementet, direkte live inne fra New York, fordi det har vært et møte i nettopp Sikkerhetsrådet om sammenhengen mellom klimaendringene og konflikt og krig i verden, og hvordan de kan påvirke sikkerhetssituasjonen. Så det har du nettopp kommet ut av, Hans Olav Ibrek. Kan du kort bare forklare oss hva som foregikk i det møtet? Det er jo kjempeaktuelt for det møtet vi har her i kveld nå. Ja, først takk for at jeg ble invitert til å delta i denne samtalen. Sikkerhetsrådets møte sluttet for en drøy time siden. Og det var en åpen debatt, som det heter på sikkerhetsrådsterminologien, som ble arrangert av Irland under det irske presidentskapet, og utenriksministeren holdt det norske innlegget. The breaking news fra New York er vel at Irland da legger frem et utkast til en tematisk resolusjon om klima og sikkerhet, og vil starte forhandlinger om en sånn tematisk resolusjon nå i de nærmeste dagene. Vi fra norsk side vil jo også uttrykke da klar støtte til at vi må forhandle frem en tematisk resolusjon. Så det er egentlig den store nyheten når det gjelder debatten i seg selv. Så var det jo innlegg fra alle Sikkerhetsrådets medlemmer. Stort sett kjente posisjoner, ingen overraskelser. Det er jo 12 av medlemmerne i rådet som er positive til agendaen, så det er 3 som er litt, for å si kanskje litt diplomatisk, mer skeptisk. Russland og Kina var jo tydelige i deres innsigelser mot at tematikken ikke hører hjemme på Sikkerhetsrådets agenda, men de var positive til å kunne diskutere sammenhengene i spesifikke landsituasjoner. Mens India er nok det som er mest negativ, og som er felles for de 3 landene, at de mener at klimaspørsmål skal håndteres innenfor UNFCCC, altså klimakonvensjonen, og ikke innenfor Sikkerhetsrådet. Så debatten, stort sett kjente synspunkter og posisjoner. Et USA er tydelig fremoverlent, og hva det vil si for forhandlingene, det er kanskje litt mer usikkert, men vi håper jo på at USA skal komme inn ganske tungt i de forhandlingene, og hjelpe å dytte det i riktig retning da. Så det var det. Vi skal komme mer tilbake til hva det egentlig vil si om Sikkerhetsrådet får en sånn tematisk resolusjon, og hvorfor Norge er så opptatt av det. Men hvis vi tar et steg tilbake først, da, og prøver å forstå litt hva egentlig sammenhengen mellom klima og konflikt er, og hvorvidt det er en sikkerhetsrisiko. Kristin Halvorsen, du leder jo mange av Norges fremste klimaforskere. Hva vet vi om sammenhengen mellom klimaendringene, og hvordan de er en trussel for sikkerhetssituasjonen rundt omkring i verden? Ja,
Vi kan jo kanskje først begynne med bildet og hvilke klimaendringer er det som egentlig pågår, og så kan vi ta det derfra. Hvis vi skal begynne med oss selv, da, så er det vel kanskje noen sikkerhetsspørsmål knyttet til at vi kan få en isfri veiforbindelse eller sjøforbindelse østover. Det kan gjøre at det blir mye mer interesse og konflikt rundt ressursene i Arktis, og det er vel et av de punktene vi følger med på nasjonalt. Men ellers så er det jo en tommelfingerregel i forhold til de fysiske klimaendringene, at det blir vått der det er vått fra før, og ekstrem regn og kriser knyttet til flom og ras og så videre, og at det blir varmt og tørrere der det er tørt og varmt fra før. Og det har jo stor betydning for produksjon av mat. Det har igjen stor betydning for hvor det er mulig å bo og ikke bo. Det har stor betydning for tilgang på vann. Det har stor betydning for tilgang på altså hvordan matpriser og hele den internasjonale handelen påvirkes. Og det er vel ikke sånn at vi kan si at klimakrisen så langt har ført til væpnet konflikt. Men den legger seg på en måte som en utfordring til på områder som fra før er sårbare. Og det betyr at blant de 20 landene som det er krigshandlinger i dag, så er i hvert fall 10 av dem særlig utsatt for klimaendringer. Så det er forhold som forsterker de problemene som allerede er. Og det henger også veldig nøye sammen med hva slags styresett man har i de landene. Unnskyld, jeg er uvant med å prate i forsamlinger, så jeg blir helt forvirret her. Og det er, ja, det sitter jo forskere her som er spesialister på det, men hvis jeg kan få lov å si sånne litt generelle overordnede ting, så er jeg happy. Ja, men når du bare, før vi skal slippe til de forskerne, altså når du sier at det forsterker allerede konflikter, på hvilken måte da? Ja, du kan tenke deg, hvis du har konflikter som betyr at du har store folkegrupper på vandring, flyktningesituasjon, og det er mangel på vann i de områdene fra før, så vil det typisk selvfølgelig øke kampen om knappe ressurser. Men det kan jo også bli helt ulevelige områder som opplever hetebølger, hvor folk bor under kummerlige forhold, har lite i infrastruktur, tilgang, og så videre. Ja. Og Halvard, du er en av dem som har forsket på nettopp sammenhengen litt nærmere mellom klimaendringer og konfliktsituasjoner. Hva sier forskningen i dag om den koblingen? Forskningen om klimaendringer og væpnet konflikt, da, som er den mest alvorlige formen for konflikt. Det finnes jo mange former for konflikt, og ikke alle er alvorlige eller dødelige. Men sammenhengen mellom klimaendringer og de mest alvorlige konfliktene er per nå relativt uklar. Stort sett relativt svake funn i de empiriske studiene, og også delvis sprikende resultater på tvers av studier og på tvers av kontekster. Det betyr ikke at klimaendringene er irrelevante på ingen måte, og det finnes nok noen case, noen konflikter der helt åpenbart klimaendringene har vært med på å gjøre konsekvensene av konfliktene verre enn de ville ha vært i fravær av en ekstremværhendelse, for eksempel. Men særlig når vi ser på de mest alvorlige konfliktene, og også når vi ser på årsaken til at konfliktene brøt ut i utgangspunktet, så er det relativt svagt belegg for at klimaendringene er relevante, og i hvert fall hvis du ser opp imot de mest sentrale driverne av konflikt, eller årsakene til konflikt, da. Og nettopp denne tilsynelatende, i hvert fall da, diskrepansen mellom policydebatten, som er veldig klar, i hvert fall blant mange aktører, på at klimaendringene har en helt åpenbar sikkerhetskonsekvens, og den da empiriske forskningen som studerer de mest alvorlige konfliktene, som leverer mye mer tvetydige resultater. Den diskrepansen der er litt vanskelig å navigere i for en forsker, fordi det er veldig fort gjort for meg og andre på feltet å bli tatt for å være klimafornekter, fordi vi kommer med nyanserte resultater om sammenhengen mellom klima og konflikt. Eller så risikerer man kanskje bare å bli spilt over sidelinjen og bli oppfattet som irrelevant. Når du ser på andre former for konflikter, kanskje mindre alvorlige konflikter, konflikter der ikke nødvendigvis militære til staten er involvert, men kanskje mer sånn på lokalnivå mellom
nomadiske befolkningen og bønder for eksempel, så finnes det nok noe mer robust, hva skal vi si, empirisk bevis for at ekstremværhendelser, tørke kanskje i særlig grad, er med på å eskalere volden og kanskje trigge volden. Men på de mest alvorlige konfliktene, borgerkriget for eksempel, så er det svake resultater. Men når du sier at du opplever en diskrepans, opplever du at politikere eller andre overdriver klimaendringene sine konsekvenser på konflikt, altså væpnet konflikt for eksempel, da, som du snakker om nå? Det kan være ulike grunner til at man velger å presentere klimasikkerhet og klimadrevne sikkerhetstrusler på et gitt sett. Det kan være at man ønsker å overdrive nettopp for å sikre seg oppmerksomhet om en veldig viktig sak, nemlig å bekjempe klimaendringene. Det er ingen tvil om at klimaendringene vil få, og allerede i dag har ekstremt alvorlige konsekvenser i mange områder, humanitære konsekvenser, barriere mot utvikling og så videre. Men det er ikke dermed gitt at væpnet konflikt er en naturlig konsekvens, og det er ikke gitt at det er det vi skal fokusere mest på og være mest bekymret for. Det er nok grunner til å være bekymret også i fraværet av en veldig markant økning i konfliktrisiko. Men en annen mulig forklaring kan jo være at man opererer med litt ulike definisjoner av hva man egentlig tenker på når man snakker om sikkerhet eller usikkerhet. Det er ikke gitt at når man snakker om at klimaendringer har sikkerhetskonsekvenser, at man nødvendigvis tenker på konflikt, væpnet konflikt. Som Kristin Halvorsen var inne på, dette med tvungen migrasjon, ikke sant? Ekstremværhendelser er en veldig viktig, det er den viktigste årsaken til tvungen forflytning i dag. Og det vil det bli mer av i fremtiden, i hvert fall i fravær av robuste mottiltak, og det er ikke så lett å se hvordan de skal komme inn på kort varsel. Og det er jo en åpenbar menneskelig sikkerhetskonsekvens som vi ønsker å bekjempe. Slik at hvis man anvender et mer utvidet sikkerhetsbegrep, så er det jo igjen veldig naturlig at man diskuterer klimaendringene som en sikkerhetsrisiko. Så da er jo også spørsmålet litt hvilket sikkerhetsbegrep Sikkerhetsrådet skal liksom behandle da. Eller hva er mandatet til Sikkerhetsrådet? Når det er en liten direkte kobling mellom klimaendringer og væpnet konflikt, som du sier at forskningen sier, mener du at det har noe å gjøre på Sikkerhetsrådet sitt bord? Ja, jeg vil si det, og det er vel flere grunner til det. Det ene er jo spørsmålet om Sikkerhetsrådet bare skal operere med en veldig snever definisjon av sikkerhet. Det er ikke jeg den rette til å svare på hva som er riktig og ikke. Men jeg vet at UD blant andre har jo vist til at Sikkerhetsrådet i tidligere tilfeller og på andre temaer har anvendt en mye mer utvidet forståelse av hva som er trussel mot sikkerhet. For eksempel Ebola, HIV-AIDS-epidemien, som er to eksempler på mer helserelaterte temaer, som har resultert i resolusjoner i Sikkerhetsrådet. Så på noen områder så er det åpenbart at Sikkerhetsrådet er villig til å gå vekk fra en veldig snever definisjon av hva som er sikkerhet og trussel mot sikkerhet. Ja. Jeg mistet litt tråden, men gjenta spørsmålet hvis jeg ikke svarte. Nei, om det har noe på Sikkerhetsrådet sitt bord å gjøre, og du ja. Svarer jo nå egentlig at du mener at det har det da. Det er noe som Sikkerhetsrådet bør jobbe med. Hvis man velger å si at Sikkerhetsrådet også bør vurdere litt videre former for trusler mot sikkerheten, og ikke bare pågående og risikokonflikt mellom stater, altså Sikkerhetsrådets opprinnelige mandat er jo maintenance, altså å bevare internasjonal fred og sikkerhet. Men hvis man går litt bort fra den rent bokstavlige og snevre definisjonen, så er det åpenbart at det er relevant. Men også hvis man opererer med en snevre definisjon og ser på konflikt, så mener jeg at klima har en relevans. Men ikke nødvendigvis der klimaendringene blir sett som en veldig viktig årsak til konflikt, og at man derfor bør løfte det opp på Sikkerhetsrådets agenda, men kanskje mer fordi klimaendringene, og da særlig i grad ekstremvær, er med på å gjøre konsekvensen av konflikt mye verre. Altså når det kommer en alvorlig tørke i et område som har pågående konflikt, Sør-Sudan, Jemen, hvor som helst, så blir de humanitære konsekvensene veldig mye verre enn de ellers ville ha blitt. Og det er noe vi ønsker å bekjempe, også i Sikkerhetsrådet. Hadde du en kort kommentar til det, Kristin? Nei, Siri her sitter jo med førstehånds kunnskap fra den siste klimarapporten som nå kom fra FN, men det er jo ikke noe tvil om at klimaendringene pågår, og det har store konsekvenser. Og det er klart havnivåstigning i deltaområdet, hvor det bor millioner av mennesker, tørke i områder der det er knapphet på mat og vann. Det gjør jo at kampen om knappe ressurser, enten det er arealer, eller det er mat, eller det er vann, eller andre ting som følger med, kommer til å bli tøffere hvis ikke vi klarer å få redusert utslippene
på en helt, men i en helt annen takt enn det vi har gjort til nå. Vi skal få en Siri også. Jeg skal bare, jeg skulle til å si, ta inn sikkerhetsrådet først her, bare for å få kommentert mot dere av det. Altså, Hans Olav, er det sånn at forståelsen av sikkerhetsrådet sitt mandat, da, eller hvilke sikkerhetsutfordringer sikkerhetsrådet skal hanskes med, et mer sånn utvidet begrep i dag, som Halvor her inne på? Eller er det en kamp om det, kanskje? Nej, ja, det är en kamp om det, för klart vi lägger ju som också Halvor säger ett utvidgat säkerhetsbegrepp till grund för vår diskussion och som jag sa för debatten idag med 12 som menar att detta hör gör det, så de tre som då inte gör det, de har nog en snävare uppfattning av säkerhetsbegreppet än de 12 övriga, så detta går ju mitt i kärnan. Om det forskningsmessige belegg, og det har jo vi notert oss også, det vi da må gjøre som embedsverk og diplomater og se fremover. Vi kan ikke bare se på empirien bakover, men vi må se at det går fort i endringene. Så vi merket oss den ulike diskusjonene som pågår, og vi sier jo heller ikke at klimaendringen er direkte årsak. Det er en risikomultiplikator som spiller inn i et komplisert konfliktbilde. Så vi har hørt enkle sammenhenger og sagt at det blir sagt at klimaendringer er lik konflikt eller årsak til konflikt, og det sier ikke vi. Det bidrar til, og da er det mange faktorer som du må håndtere, og da spiller klima inn, og da må vi også håndtere det på lik linje med andre faktorer. Da. Og så er det viktig å se at også rådet i den vedtakene som vi har gjort så langt, så ser vi på altså, the adverse impacts of climate change, altså de negative virkningene av klimaendringen, som også Halvor var inne på, det er det Sikkerhetsrådet adresserer. Da. Det går ikke inne på mitigation-tida, for det er jo mange land, spesielt utviklingsland, er jo veldig redd for at Sikkerhetsrådet skal komme inn og intervenere, da, hvis ikke folk føler opp sine klimaforpliktelser, og det, den diskusjonen vil ikke vi ha heller. Ja, fordi, ja, der er du jo inne på en kjerne, tenker jeg, for du var inne på at tre av landene, altså Russland, Kina og India, ikke har så veldig lyst til at Sikkerhetsrådet skal jobbe mer med klima. Så sa du at det er fordi at de mener at det andre steder i FN-systemet, at man heller burde jobbe med det på. Men er det flere grunner til at de er skeptiske til det? Du er litt inne på det nå, tror jeg. Altså, hva er det de egentlig er redde for? Kan du si litt mer om det? Det vet jeg egentlig ikke. Jeg har vært invitert av den russiske deputy-ambassadøren her, FN-ambassadøren, til å ta en samtale, for vi måtte skjønne dem litt bedre. Når det gjelder India, så kan man si at India har nok også synspunkter som går på legitimiteten til Sikkerhetsrådet, og det faktum at Sikkerhetsrådet ikke er da sammensatt på en sånn måte der alle land har en stemme, så de vil heller ha det inn i UNFCCC, der alle land er like. Og ikke i sånt som er Sikkerhetsrådet, men at du har noen permanente medlemmer. Når det gjelder da Kina og India, så mener Kina og Russland, så mener de det samme, at det skal håndteres innenfor øvrige organer i FN, og mener du skal ikke splitte opp deler av klimaagendaen og ta det i ulike fora, da. Nettopp. Siri, du har jo jobbet en del, forsket en del på klimatilpassning i ulike landsituasjoner, og hvordan det også kan henge sammen med uro og konflikt der. Men det er litt interessert i liksom, hvilke fallgruver er det man kan gå i når man da framer klimaendringer som en sånn sikkerhetsrisiko. Da. Hva er det vi må huske å tenke på når vi gjør det, eller når Sikkerhetsrådet i så fall skal gjøre det? Ja, altså Halvor var jo litt inne på det, at det kan jo være en fare for å på en måte forenkle. Og på den måten ta bort oppmerksomheten fra noen av de mer grunnleggende årsakene til konflikt. Fordi at klima kan jo være en litt mindre politisk sensitiv måte eller årsak å fokusere på enn noen av de kan si, mer egentlig eller mer fundamentale årsakene i en konfliktsituasjon. Så det er vel ingen som vil si at klimaendring er årsaken til konflikt i Afghanistan, for eksempel, men samtidig så er jo den situasjonen som folk er i Afghanistan nå, med både konfliktsituasjonen og covid-19 og tørke, den er jo ganske desperat. Så altså det jeg tenker er bra med å ha med klima inn i Sikkerhetsrådet, det er jo at klima spiller jo en rolle i enhver kontekst. Man kan på en måte ikke skille
klima bort fra andre samfunnsspørsmål. Klima er jo del av samfunnsutviklingen, og konflikt er også del av samfunnsutviklingen. Noe samfunnsutvikling kan være ganske konfliktfylt. Og det er veldig få kontekster der man skal implementere klimatilpasning eller andre klimatiltak, hvor det ikke er noe konflikt. Slik at alle tiltak må man jo på en måte se den politiske konteksten og se hvilken konfliktkontekst som finnes. Så fallgruben er å forenkle, men det man kan få ut av det er jo nettopp å sette søkelyset på noe av den kompleksiteten som finnes. Og nå er det jo litt begynnende, det er ikke et veldig stort felt, men det er litt begynnende forskning på hva klimaprosjekter, hvordan de spiller inn i konfliktdynamikker, om det er klimatilpasning eller utslippsreduksjon. Men for eksempel innen klimatilpasning så er det noen forskere da som har sett på ytterste konsekvens, altså at klimaprosjektet kan jo også forsterke konfliktdynamikker hvis man ikke skjønner konfliktdynamikkene. Da kan man forsterke maktubalanser, man kan forsterke type sosiale overgrep, vil jeg nesten si. Så i verste fall kan man få noe som da noen har kalt weaponizing vulnerability, som rett og slett går på at man ser de sårbare gruppene som en sikkerhetstrussel, og derfor bruker ressursene på å beskytte de privilegierte gruppene mot de fattige og marginaliserte, fordi man ser de fattige og marginaliserte som en mulig sikkerhetstrussel. Jeg holder på med forskningen da, sammen med kenyanske forskere i Kenya, så vi fikk ut et paper for 2 dager siden, så da kan jeg heldigvis referere til publisert forskning. Og da har vi sett på i utgangspunktet kan du si en ganske lokal konflikt- og sikkerhetssituasjon i Kenya. Altså ikke nasjonal, men egentlig lokal i Kenya. Men det som kommer fram er at selv det lokale spiller jo, altså, henger jo sammen med internasjonale trender. Så et begrep som kanskje passer på situasjonen kan være såkalt green militarization, hvor det at man har en utvikling mot å man skal bevare landområder eller bevare biologisk mangfold, som er på en måte et fint mål, og så spiller det inn samme politisk desentralisering, en økt politisk kamp om electoral politics, hva det nå blir på norsk. Så valgkamp? Nei. Ja, på en måte så blir det valgkamp som blir voldelig. Og hvor det å få, altså det å ha tilhørighet til land blir som en slags politisk valuta, som og man sikrer den tilhørigheten delvis gjennom å få våpen, delvis gjennom sånn konserveringstiltak som man i utgangspunktet skulle tenke at det er bra. Og det som skjer er at man får mer våpen i omløp, og en av grunnene til at man vil ha flere våpen for å beskytte disse områdene, og også da sin egen tilhørighet til disse områdene, er at det kommer våpen inn fra Sudan og Somalia og så videre, så man er redd for de gruppene som kommer våpen, og man vil beskytte seg selv. Og hvis du som politiker vil ha støtte av lokalmiljø, så er det klart at du vil prøve å bidra til at ditt lokalmiljø kan beskytte seg mot gruppene som kommer utenfra, såkalt. Det vi da ser samtidig er jo at i de områdene hvor det i tørkesituasjonen var samarbeid, nettopp i tørkesituasjonene så var det samarbeid, for det var slik folk overlevde tørke, så får man i stedet en sånn dynamikk hvor man bruker våpen for å ekskludere hverandre. Så det som plutselig skjedde i 2017, før valget i 2017, var at man hadde vold i et område i nærheten av Mount Kenya, som det har vært uvanlig at det har vært den type vold mellom grupper som kalte seg «Vi er jo brødre». Og det skjer igjen i år. Det er valg igjen i år. Så nå er det også igjen på nyhetene. Så du kan si det er jo fallgruben, at man
måte ikke tar inn den type kontekster og hvordan det henger sammen med internasjonale sikkerhetsspørsmål. Men hvis man snur det på hodet, hvis man gjør klimatiltak på riktigere måte, altså tar inn disse dynamikkene, så kan man jo også bruke klimatiltak som en måte å forebygge polarisering, altså å bygge på solidaritet eller bygge på type samarbeid. Ja, sånn som de som samarbeider i tørkesituasjoner egentlig, opprinnelig. Ja, opprinnelig. For da, altså, da kan du si du hadde et styringssystem og en type naturressursforvaltning og et politisk system hvor det var lettere å få til, mens det er et sammenfall av forskjellige typer utvikling som har gjort at det samarbeidet nå bryter sammen, og i stedet at du får en mer voldelig situasjon. Men det er jo ikke på en måte tørken i seg selv, sånn som i 2017, så var det ikke tørken i seg selv som var kanskje årsaken, men det gjorde jo da verre, da var det lettere også for politikere å si at ja, dere har rett til å gå bort og beite i de områdene der, og nærmest gi en politisk beskyttelse for de som ville ty til vold for å få tilgang til landområder, eller motsatt da, ja, se der kommer den gruppen utenfra, men nå har dere liksom National Police Reservist, dere skal beskytte områdene fra poachers, eller folk som kommer inn og ødelegger naturen. Mm. Men det har jo gjort da at de migrasjonsrutene som folk brukte, med kveg blant annet, ikke er tilgjengelig lenger, så det har jo virkelig undergravd det lokale. Så det er veldig mange ting oppover hverandre her, som vi har vært innom. Altså, det er et kjempekomplekst bilde. Ja. Men hva kan da... Altså, Hans-Olav Vibrek, det er kjempekomplekse sammenhenger lokalt. Hva kan Sikkerhetsrådet gjøre? Jeg bare tenker, er liksom poenget med å løfte det her temaet i Sikkerhetsrådet normativt, og liksom bare løfte på agendaen, eller kan Sikkerhetsrådet også få til noen resultater på bakken da, i landsituasjoner? Hvis for eksempel, jeg vet ikke, hvis det skulle ha kommet inn fredsbevarende operasjoner i Kenya for eksempel da. Håper altså, ikke det blir så ille. Nei, ikke sant? Men altså, sånn, hva er det egentlig målet er med å løfte klima og sikkerhet høyere opp i Sikkerhetsrådet? Et spørsmål til deg. Først kanskje noen små kommentarer til det som ble nettopp sagt. Jeg tror det er viktig å være klar over at ulike altså klimaendring og hva det vil føre til på bakken, det kommer jo også an på hvordan lokalsamfunn, som da Siri var inne på, også landet i stand til å håndtere det. Du kan ta Nederland, vil jo være i stand til å håndtere hvilken som helst klimaendring, for de har ikke noe valg. Om det havet stiger aldri så mye, så må de bygge opp dikene. Mens andre land som blir rammet hardt har ikke forutsetningene til å håndtere det. Så ikke minst det som da rådet må gjøre, det vi prøver å få til, da, at vi må håndtere klima som en risikofaktor, og hvordan skal det håndteres? Og da er forutsetningen for at vi skal da analysere risikoen som er knyttet opp til klimaendringene, at vi trenger kunnskap. Så vi trenger jo mer forskning for å ta de sammenhengene. Så det Halvard og Siri gjør er jo kjemperelevant i det arbeidet vi gjør, og Kristin, at vi må ha mer forskning og kunnskap, og det har jo også vi lagt vekt på at vi må få brakt fram den kunnskapen. Nå så må vi akseptere at kunnskapen kan vise litt forskjellige ting, men det er liksom the point of departure, så derfor har jo vi innledet samarbeid med kunnskapsmiljøet, for det må sette oss i stand til både varsle og komme opp med tidlig, altså beredskap og tidlig varsling på ting som vil skje. Og så det som da også sier seg om klimatiltak, vi må sørge for at de er konfliktsensitive, så vi ikke forsterker konfliktene når vi gjennomfører klimatiltak. Og så et siste poeng som vi må også se nærmere på, er bruk av klima inn i fredsdiplomatiet. Altså klimaendringene er en ekstern trussel, og kan bringe folk, lokalsamfunn, sammen om å utvikle løsninger. Og så det må også være en del av fredsdiplomatiet. Og der har vi kommet i alt for kort, at de som forhandler har ikke tatt klima innover seg. Så det er noen punkter som vi ønsker å få med. Og så i tillegg så må vi styrke kapasiteten. Vi må ha folk ute på de ulike fredsoperasjonene som FN har. Og så må FN gjøre noe selv også. Avtrykk med økt bruk av fornybar energi, for eksempel. De slipper jo ut 1 million tonn, 80% av FN sin utslipp, kommer fra fredsoperasjoner. Så der må FN selv gjøre noe henhold til sine handlingsplaner. Da. Og det vil da inngå i den resolusjonen. Så for oss er det viktig å få et stopppunkt der rådet setter å diskutere på regulær basis
klima som risikofaktor, basert på en rapport som generalsekretæren vil utarbeide, og der vi trenger forskningsmessig input, for den må være solid og ordentlig. Vi kan ikke ha dårlige rapporter som kommer på generalsekretæren, for det vil ikke land like. Så der er jeg tilbake til dere forskere, må sørge for at materialet er i orden. Takk. Bare, det er jo ikke alle nødvendige som skjønner helt hvordan en tematisk resolusjon i Sikkerhetsrådet fungerer, men målet med den da, er nettopp å få til det stopppunktet som du nå snakker om, hvis jeg forstår det riktig. Er det, altså, grunnen til at Norge vil ha en sånn tematisk resolusjon på klimasikkerhet, er for å få til det du nettopp sa. Stemmer det? Ja. Få rådet til å anerkjenne at det er en sammenheng mellom klimaendringer og da det som er mandatet på Sikkerhetsrådet om å beskytte international peace and security, og så få da gi mandat til generalsekretæren at han skal rapportere på regulær basis til rådet. Det har han for så vidt allerede, men det er ikke gjort i tilstrekkelig grad. Og så få mandat til å ansette folk ute på de ulike FN-operasjonene som kan håndtere da klima og risiko. Vi har en klimarisikorådgiver ute i bakken i FN-systemet, og det er Chris Hodder som sitter i UNSOM i Somalia. Vi ønsker flere som Chris Hodder, og det må vi bidra til gjennom ressurser, og vi bidrar med også. Men da må vi også få tak i folk, og det er veldig få folk som egentlig kan både klima og sikkerhet. Så det er tilbake til både forskere og utdanningssystemet. Vi må ha flere som skjønner det, og som er villige til å dra ut og gjøre den jobben som skal gjøres nettopp for å identifisere tiltak på bakken som er nødt til å gjennomføres. Da. Du har jo heldigvis noen av dem her, så de kan jo kanskje kobles på i så fall. Halvor, har du et... Ja, jeg var egentlig mest nysgjerrig hvis jeg kan stille et spørsmål til New York og til Hans Olav. Det er jo ikke første gangen at tanken om en tematisk resolusjon om klima kommer opp i Sikkerhetsrådet. Dette er jo et tema som har vært diskutert i snart 15 år. Og det er klart det har jo vært framgang gjennom de årene. Men fremdeles, som Hans Olav var inne på, så er det noen sterke stemmer i rådet som er skeptiske og som har vetomakt. Så jeg lurer litt på, hvis jeg kan spørre Hans Olav, om det har skjedd noe som gjør at det er grunn til å være mer optimistisk nå enn tidligere i forhold til å få gjennom en tematisk resolusjon om klima og sikkerhet? Rådet diskuterte klimaspørsmål for første gang i 2007, og så kom det da en presidentuttalelse som er litt svakere enn en resolusjon, men da presidentuttalelsen må alle landene stå bak, og den kom i 2011, så det er det eneste sånn sett skriftlige produktet som da sier at klimaendringer may constitute a threat, så de har ordet may som inne der, og så ga generalsekretæren et mandat. Siden det så har vi da fått inn klimaspråk i drøye 50 skriftlige produkter i rådet, og jeg tok bare og googlet, eller så raskt, at de har jo 2600 resolusjoner, så det er mange resolusjoner som Sikkerhetsrådet har vedtatt som det du ikke har klimaspråk, men i det har da antallet resolusjoner med klimaspråk har da gått kraftig opp i det siste året. Så det, dynamikken er vel at det er flere land som har forståelse for agendaen, og det er da flere som er på det sporet enn det har vært før. Og det er jo klart at politisk i dag så er det jo, vi snakker jo ikke, eller det klima går på både inn- og utpust i alle sammenhengen, også her i New York i generaldebatten, så er det klima som har blitt løftet frem som hovedtema, og det spiller seg over i rådet også. Så jeg tror det er et resultat av den generelle samfunnsdebatten og fokuset som er på klima, da, som også spiller seg inn i rådet. Da. Men hvis du skal være helt ærlig, det er jo Kina, Russland og India, det er jo ikke lettvektere, liksom. Og neste år så kommer Brasil inn i Sikkerhetsrådet, og da er man kanskje heller ikke så gira på en sånn tematisk resolusjon. Og så tror du at Norge kan få dette i løpet av de to årene Norge sitter der, da? Norge og de andre landene som vil det? Ja, vinduet nå, som vi ser det i år, før Brasil kommer inn, for da blir det 11-4 antageligvis. Vi har ikke helt kontroll på de øvrige som kommer inn heller, men det er enighet med likesinnede og gruppa at nå må vi prøve. Og så får vi se etter at det end of the day er det verdt når vi da ser på når Russland og Kina får sett utkastet, så tar de ut mange ting, og så får vi se hva som er igjen, og kan vi klare å kjempe inn igjen. Dette blir tøffe forhandlinger. Som også Halvar var inne på, så prøvde jo Tyskland å legge frem en resolusjon i fjor sommer.
Da møtte de stoppunktet var USA, når de satt sammen med USA, som sa at det var ingen vits å sende det tilbake til Washington, for da ville Trump legge ned veto. Vi er vel oppfatt, tror vel kanskje at Russland og Kina vil ha litt vanskeligheter med å legge ned veto. Kina, så lenge at de afrikanske landene står bak det, så er det lite sannsynlig at de vil legge ned veto. Men det skal bli spennende å se. Så det blir tøffe tak fremover. Vi hører jo også at Ibrek etterlyser mer forskning her, og at det også vil bli viktig hvis en sånn resolusjon skulle gå igjennom da. Men i starten så var du også innom Ibrek at forskningen går for tregt, eller det er mine ord da, egentlig, min tolkning av det du sa, ikke sant? At det er jo fagfellevurdering, men det er kanskje 3 år gamle resultater vi nå sitter og snakker på bakgrunnen av. Nå må ikke rette meg hvis jeg tar feil her, men Halvor, er det et poeng? Altså, klimaendringene skjer så fort. Kan det være mer direkte kobling mellom klimaendringer og væpnet konflikt, for eksempel i dag eller om 5 år, da, enn det vi vet nå? Forskning tar tid, og det tar tid fra et forskningsfelt etableres til man etter hvert vil få noen former for konvergens og konsensus om enkelte spørsmål og enkelte tema. Den empiriske forskningen om klimaendringer og konflikt er jo i den store sammenhengen et veldig ungt forskningsfelt. Selv om det har vært i rivende utvikling, takket være gode muligheter for finansiering og mange forskere som er genuint opptatt av disse spørsmålene. Og stor etterspørsel selvfølgelig da, etter denne type kunnskap. Og så har vi da sett en sånn gradvis modning av dette feltet. Men vi vil jo fremdeles ligge etter det som blir sagt på en talestol i FN i New York. I den forstand at det vi publiserer er skrevet og kanskje analysert for potensielt noen år siden. Så det er noe en ting. Men likevel så er det en ting jeg ville nevne som Hans Olav var inne på i sitt første innlegg, som er viktig. Og det er at en ting er hva vi kan si om situasjonen i dag og situasjonen de siste 20-30 årene. Et litt annet spørsmål er hva vil skje fremover i tid. Og det er jo godt mulig at det vil være et mye større klimatisk fotavtrykk på konflikter i fremtiden enn det vi har sett frem til nå. Det skal vi på ingen måte utelukke som forskere. Og der er det fremdeles alt for lite forskning. Så det er noe det jeg og mine kolleger og mange andre forsøker å se nærmere på. Altså forsøke å analysere ulike tenkte scenarier fremover i tid, basert på den kunnskapen vi har om hvordan ting henger sammen i dag, og det vi vet og kan anta om hvordan klima vil endre seg, og hvordan samfunnet vil endre seg, hva vil være konsekvenser for konflikt og usikkerhet i fremtiden. Ja, det blir jo bare et godt argument til for å redusere utslipp og få ned menneskeskapte klimaendringer, fordi det er egentlig mange gode grunner, hva skal man si, uten å koble det på krig og fred og sånt for å gjøre det. Men jeg tror det er utrolig viktig, noe av det som Siri forsker på og andre forsker på også, det er at vi kommer jo nå til å gjennomføre forhåpentligvis omfattende endringer for å gjennomføre transformasjonen til en lavutslippsøkonomi. Samtidig som den siste klimarapporten sier at vi må tilpasse oss de klimaendringene som allerede har skjedd, og de kommer uansett om vi klarer å redusere utslippene til å forsterke seg. Å ha den kunnskapen da er jo enormt viktig for å være operativ og ikke lage, hva skal man si, nye konflikter og mer bøll. Og det kan være både i forhold til klimatilpassning, altså fordeling av for eksempel beitemark og hvordan du gjør det, og at du kanskje undertrykker befolkninger som fra før er i en sårbar situasjon enda mer. Men det vil jo også gjelde en del av de kampene om arealene i forhold til hvordan vi skal for eksempel produsere ny fornybar energi. Nå vil jeg ikke si at kampen om vindmøller på land i Norge har ført til væpnet konflikt, men det har større meg kokt mye bare der. Da kan du tenke deg, hvis du skal lage demning i en hel dal og bruker det som et slags påskudd for å flytte på sårbare grupper som tidligere har bodd i den dalen, det er hav av ting som diplomater kan ha innflytelse på, da, om hvordan en løser. Så det er jo utrolig viktig. Siri?
Ja, det veldig viktige problemstillinger tok nesten poenget mitt, men, men bygger egentlig opp det poenget jeg skulle fram til, som handler om et begrep som da ble tatt inn i den femte hovedrapporten, og som vi skriver mer om i den sjette hovedrapporten, om Climate Resilient Development, altså klimarobust utvikling, som da er egentlig en type sosialt rettferdig utvikling basert på både utslippsreduksjon og klimatilpassning. Altså hvor, og det handler om transformasjon. Ikke sant? Hvordan transformerer man mot en type utvikling? Og det er ganske grunnleggende type utvikling som går i en annen retning. Og det er klart den rapporten fra 2018 om hva som skal til for å begrense oppvarming til 1,5 grad, den var jo, den slo ganske tydelig fast at det er ganske grunnleggende ting vi må gjøre på utslippssiden, men også at selv på 1,5 grad så er det ganske store effekter, og vi ser allerede effekter nå. Og da, det begrepet er jo også nært koblet til bærekraftsmålene og noen av prinsippene bak bærekraftsmålene, hvor blant annet «leave no one behind», som relaterer til akkurat dette med sårbare grupper. En ting jeg er litt interessert i er kanskje hvilket handlingsrom har Norge i Sikkerhetsrådet og ellers å prøve å vri tiltak mot å sette akkurat de sårbare og marginaliserte gruppene i sentrum for en type transformasjon, altså en type sosialt rettferdig transformasjon. Så man ender opp med den type tiltak som bygger både en sosialt og miljømessig type bærekraftig utvikling. Man ikke på en måte gjør litt utslippsreduksjon her, og så gjør man litt klimatilpassning der, og så er de ikke i sammenheng med hverandre, og heller ikke i sammenheng med trender i samfunnet som går på ulikhet, fattigdom, polarisering, altså ting som er veldig store og viktige i samfunnet ellers. Så jeg vet ikke, Ibrek, det var et stort spørsmål, men kan jeg stille det spørsmålet? Hvilket handlingsrom har vi for å ta inn det prinsippet om «leave no one behind» i en resolusjon og sosial rettferdighet? Jeg tror nok vi har jo flere tverrgående tematikker som vi ønsker å ivareta. Vi har beskyttelse av sivile, det er kvinner, fred og sikkerhet, ivaretagelse av barns rettigheter, klart ta Afghanistan, noe med bekymringen som legger rundt der, med spesielt kvinner og jenter, hvilke muligheter vil de få i et nytt regime, så det tar vi kontinuerlig opp i alle våre innlegg og også i alle sammenhengene. Hvor mye vi klarer å få med inn i en konkret klimaresolusjon, det blir nok vanskelig å si, for at her er tematikker som også våre ikke så likesinnede land har en tendens til å ta ut i alle sammenhengene, men definitivt så prøver vi det å få det inn. Nå gjelder noe spørsmål knyttet til rettferdig omstilling eller just transition. Det tror jeg nok går mer i litt andre spor innenfor FN-systemet. Så det går innenfor ECOSOC eller generalforsamlingen som sådan. I morgen faktisk så arrangerer jo FN en høgnivådialog om energi, og det er jo første gang at FNs medlemsland har diskutert energi, og så siden 1981 så vi skal diskutere i morgen. Og der er jo klart at den rettferdige overgangen er et sentralt tematikk, og det var du, Kristin, som var inne på, det jeg tror at geopolitikken, energitransformasjon, overgang fra olje og gass over til fornybar energi, vi vet hvor vi skal, men jeg tror nok at fra der vi er i dag til dit vi skal, vil kanskje bli en ganske rustete overgang som har store geopolitiske konsekvenser som vi er nødt til å forholde oss til, og som kan gå i ulike retninger, og det var en som sa til meg, det er fire grupper du må ivareta for å sørge for en omstilling. Det er bønder, fiskere, militære og kullgruvearbeidere. Totalt sett så har de stor politisk makt og innflytelse, og en overgang som du sørger for at de kommer rimelig bra ut av det, ellers så kan det være tungt å få til ting da. Men vi prøver, Siri. Men det er ikke øverst på prioriteringslista, forstår vi det riktig da? Sosial rettferdighet i en tematisk klimaresepsjon. Jo, som jeg sa, alle tematikkene rundt beskyttelse av sivile, kvinner, fred og sikkerhet, barn og etter, det er på prioriteringslista.
Men den generelle rettferdige overgangen som går inn på klimapolitikken, den nok et tematikk som ikke adressert PT. Nå kjenner jeg flere spørsmål til deg. Kristin skal få slippe deg. La oss bare si at dere I salen må gjerne også stille spørsmål, så dere kan tenke litt på om dere har lyst til å stille noen spørsmål, og så kan Kristin få stille et imens. Nei, ja, det var mer sånn nysgjerrighet ut fra når vi liksom så tett på deg som følger den prosessen. Hva det beste man kan oppnå med en sånn klimaresolusjon I Sikkerhetsrådet? Det egentlig prosessen rundt, holdt jeg på å si, erkjennelsen av at det noen sammenhenger her, som man må adressere, det det som det viktige, eller det åpner det på en måte for noen, hva skal man si, handlinger på noe annet vis da? Jeg tror så enkelt svaret på prosessen, at vi kommer I gang for å få et stoppunkt, vi får et fast punkt der vi skal diskutere tematikken, og det gir det lettere for å komme inn I da, når vi skal diskutere spesifikke landkontekster, resolusjoner og operative tiltak. Og igjen vil jeg kaste utfordringen tilbake til forskere. Det vi trenger også hjelp til å komme opp med operative tiltak. Hva nå kan de ulike fredsbevarende operasjonene, politiske oppdragene som FN har, hva kan de gjøre på bakken for å bedre folks liv og redusere konfliktperspektivet? Vi setter ofte I det vi kaller preambulære paragrafer, og de som kan resolusjoner, det et sånn, litt sånn som kjekt å gjøre, men det ikke noe du kanskje må gjøre, men vi må flytte oss over I operative paragrafer, og da det ting som må gjøres, og da må vi være spesifikke, og det trenger vi forskningsmessig hjelp igjen. Det koster mye ballene tilbake til forskerne, så vi trenger igjen kunnskapen til at vi kunne berede grunnen for det vi skal gjøre, og vi ofte fornøyd vi skal få inn ordet climate change. Da har jo vi gjort en liten seier. Det ikke det som da, kan du si, vekker åtgang rundt middagsbordet når jeg kommer opp fra hjemmekontoret og sagt at yes, vi fikk inn ordet climate change I en FN-resolusjon. Men sånn ennå. Diplomatiet tar tid med andre ord. Men nå tok alle forskerne opp hendene si her når det kom en oppfordring, så det jo et godt tegn. Det noen spørsmål fra salen? Ja, her var det to, så vi kan... Snakk I mikrofonen, ja. Ja, jeg har to beslekta, en litt mindre enn svær. Jeg husker på skolen at vi lærte at folkegrupper drev å dytte hverandre vekk I Europa. Jeg vet ikke om det var klima eller hva det var. Kan en tenke seg for eksempel rundt Sahelbelten når tørken trår til, at en får litt sånn dytting, den sterkeste trett og sånn? Det var det ene. Det andre litt mer dystopisk. Afrika har en befolkningsvekst. Den vil få litt tørke. Hva hvis det blir en kombinasjon av veldig mange mennesker som må flytte på seg? Kanskje litt, noe snakker om klima, men miljøproblemer, så avlingene svikter I Europa. Men det fortsatt best der, tross alt. Kan vi se for oss ganske, du nevnte noe sånn, de rike væpner seg. Kan vi se for oss ganske, at befolkningene... går mye hardere til verks, legitimerer styggere ting I fremtiden. I Middelhavet, tenker jeg på. To gode beslektede spørsmål. Det kanskje Halvor og Siri som best egnet til å svare på det. Vet ikke hvem av dere som har lyst? Jeg kan godt svare på litt av det I hvert fall, eller forsøke. Altså, tørke jo ikke noe nytt, og ekstremvære har vi jo alltid alt hatt, sant? Og du nevnte Sahel, og det jo et område hvor det finnes mange nomadiske folkegrupper som flytter på seg etter hvert som de lokale miljøbetingelsene endrer seg. Det som klimaendringene bringer med seg jo både at hyppigheten I disse ekstremværhendelsene, men også hvor alvorlig det blir, altså hvor høy temperaturen blir, hvor alvorlig og hvor langvarig tørken blir, at det blir endret, det blir verre. Slik at lokalbefolkningen blir jo utsatt for nye og større utfordringer, som kanskje innebærer at de må endre migrasjonsmønstre mer enn før, og dermed kommer ut I områder hvor det ikke finnes noen, hva skal vi si, uformelle kontrakter for hvordan man håndterer beitemark og tilgang på land opp mot lokalbefolkningen. Dette sikkert også utfordringer som Siri har vært litt innom I deler av sin forskning I Øst-Afrika. Dette dystopiske scenariet, jeg vet ikke om det trenger å tenke så veldig langt frem I tid. Altså, vi har jo hatt en migrantkrise de siste årene, og selv om en del av de veldig mange som forsøkte å enten krysse Middelhavet eller komme gjennom Tyrkia og komme inn I Europa
flyttes fra konflikt i blant annet Syria, Afghanistan og andre steder, så var det også veldig mange som så andre motiver, eller hadde andre motiver, og kanskje noen av de også indirekte kanskje ble påvirket av prospektet om en stadig mer marginal marginale økonomiske muligheter for å fortsette å dyrke land i hjemme, for eksempel. Men jeg tror vi skal være veldig varsomme. Dette er et sensitivt tema, dette med migrasjon, forflytning. Dels fordi migrasjon er en ekstremt viktig overlevelsesmekanisme. Når tørken inntreffer, så kan det hende du må flytte på deg for å overleve, og konsekvensen av å ikke flytte på seg er mye verre. Slik at dette er personer som trenger beskyttelse og som trenger hjelp. Men vi ser jo av og til, og dette er selvfølgelig politisk og tålige tema, at responsen blant de som ser at her kommer det folk, kan jo selvfølgelig være å bygge murer og sette opp andre former for barrierer. Og det kan jo skape konflikter som ikke nødvendigvis er væpnede, men som likevel har store humanitære konsekvenser. Så her kan man jo spekulere lenge. Vil du legge til noe, Siri? Ja, gjerne. Jeg synes jo det var et nyttig spørsmål for å belyse egentlig klimaendringer som et verdispørsmål, eller egentlig et etisk spørsmål. At alle avveininger man tar om hvordan samfunnet forholder seg til klima er jo egentlig i bunn og grunn etiske spørsmål. Jeg har hatt et seminar med FNs migrasjonsorganisasjon, og de fokuserer jo akkurat på det at migrasjon er en veldig viktig form for klimatilpassning og viktig levebrød. Og mye av det er jo kanskje intern migrasjon, eller at folk jobber i byer eller andre områder i samme land, eller i andre land og sender inntekter hjem, sånn at det er en viktig del av økonomien. Så da er det jo også litt sånn verdispørsmål om hvordan forholder vi til hverandre som land, altså det å bygge murer, eller det å avskjære, ekskludere og avskjære befolkningsgrupper for på en måte å beskytte oss selv, kanskje ikke fra klima, men egentlig på en måte skape vår egen lille boble mot resten av verden. Jeg skal ikke peke på noe spesielt land eller noe spesielt president som hadde det som prosjekt. Men det var litt interessant. Nå har jeg vært med og skrevet på rapport i FNs klimapanel, og der hadde vi med folk både fra USA og Meksiko. Så jeg trenger vel ikke si noe mer om akkurat den problematikken der om murer. Men noe av det vi fokuserte på er jo akkurat det med, altså, kan man egentlig snakke om klimatiltak eller bærekraftig utvikling uten samtidig å komme bort til tema som solidaritet? Altså, hva bygger vi utvikling på? Bygger vi det på individualisme? Bygger vi det på polarisering? Bygger vi det på solidaritet? Hvilke muligheter har vi til å kunne trekke på egentlig ganske universelle verdier som ligger i bærekraftsmålene, for eksempel, til å kunne bygge en annen type utvikling? Og vi blir nødt til å ta disse etiske spørsmålene, selv om de er vanskelige, og jeg er sikker på det land i Sikkerhetsrådet som kanskje ikke har lyst til å ta i det, men i alle fall, generelt, så er det noe av det vi er nødt til å gjøre for å få til mer dyptgripende transformasjoner. Så vi må få inn sosial rettferdighet i den tematiske resolusjonen? Var det egentlig... Ja, det tror jeg veldig gjerne, og jeg hører Hans Olav her at bare vi får inn klima, så er det en god start, og jeg hører også en ganske nyansert forståelse av hva klimarisiko er, så da er vel det kanskje et bidrag til for å få sosial rettferdighet inn på agendaen. Mm. Det var et tilspørsmål her, ja. Ja, hei. Som Kristin nevnte, så skal det jo omfattende endringer til som krever full innsats for å nå 1,5-gradersmålet. Og jeg, sånn jeg tenker det, så er jo da konflikt en ekstra kostnad som vi ikke har råd til de neste 30 årene, hvis vi skal nå dette målet. Og da tenker jeg, hvorfor er det ikke et fokus på viktigheten av reduksjon av konfliktrisiko i seg selv, et tema i Sikkerhetsrådet i en sånn eventuell klimaresolusjon? For eksempel reduksjon av fattigdom, om økonomisk utvikling, bedre utdanning, reduksjon av ulikhet. Ting som vi vet reduserer konfliktrisiko.
Det var et spørsmål til Ibrek, regner med. Hørte du spørsmålet? Nei, jeg hørte ikke spørsmålet. Spørsmålet var, altså hvis vi skal greie å redusere klimaendringene såpass mye, så har vi egentlig ikke tida til konflikt i seg selv. Nå parafraserer jeg det, nå rett meg. Altså, vi må ha på plass i en sånn klimaresolusjon i Sikkerhetsrådet mer sånn konfliktdempende tiltak. Nei, nå sa jeg det feil. Sa jeg det riktig nå? Du kan få lov til å si det en gang til selv, litt mer inn i mikrofonen. Prøv en gang til. Ja. Altså, hvorfor er det ikke direkte konfliktreduserende tiltak som vi vet fungerer en del av i en debatt og kanskje også i en resolusjon? For vi vet at vi trenger alle mann på dekk for å få klimamålene på plass. Og vi vet at konflikt koster liv, og det koster penger, og det koster masse innsats. Hvorfor prøver vi ikke mer å redusere konfliktrisiko nå med en gang, og hvorfor er ikke det et fokus for verden i dag? Det inngår jo alle aktivitetene som både FN gjør og vi andre gjør for å redusere konflikter, altså på forhandlingssida, konfliktforebygging, så inngår jo det du sier som en relevant aktivitet, men jeg tror kanskje at klima har kommet for lite inn i de diskusjonene, og det ønsker vi å få til da, at FNs aktiviteter på det området, fredsbevaring, forhandlinger, tilrettelegging for samarbeid, også tar innover seg klimarelevante faktorer. Da. Så det er en del av det vi prøver å få til. Mm. Svar? Helt greit svar. Det var et til spørsmål her. Brakk ikke du opp hånda i sted? Jeg vet det. Nei? Noen andre som har noen spørsmål? Her har vi fått et siste spørsmål til deg. Ja, Ibrek, kan jeg ta et spørsmål først? Kjør på. Fordi jeg bare tenker, utenrikspolitikk er også interessepolitikk. Og hva er liksom, what's in it for Norge, eller oss da, å skal vektlegge klimaendringene i Sikkerhetsrådet nå? Det er jo en av de få prioriteringene vi har sagt at vi skal. Hvorfor er det så viktig for Norge? Ja, Norge har fire tematiske prioriteringer inne i Sikkerhetsrådet, og det er klimasikkerhet er et av dem, i tillegg til kvinner, fred og sikkerhet, beskyttelse av sivile og fredsdiplomati. Så det er de fire tverrgående temaene som vi ønsker å prøve å få mainstream eller komme igjennom i alle de tematikkene vi holder på med. Klima er jo et viktig område for Norge, for vi er jo har en ekspansiv klimapolitikk, og det er en ting som vi har da tatt med oss i de internasjonale diskusjonene som vi har vært med. Og så hadde også Sverige og Tyskland klima og sikkerhet som prioriterte områder inn i Sikkerhetsrådet. Så jeg tror nok at det var mye at vi da, av de landene som vi overtok stolen etter, hadde hatt fokus på det. Da var det viktig at noen ivaretok og den agendaen. Og det gjør vi da sammen med Irland nå i Sikkerhetsrådet fra den samme valggruppen da. Så det var nok det som var de overlegningene som ble gjort da dette ble valgt som tema. Og det ble gjort av noen med higher pay grade som meg, så det vet ikke helt hvor det ble bestemt, men det ble bestemt at det var disse fire tematikkene vi skulle fokusere på. Halve? Ja, det var for så vidt et litt annet tema, men hvis jeg kan bare spørre tilbake da, når vi har Hans Olav på tråden her, om altså, et av de argumentene som jeg kanskje finner mest vektige i hvorfor klima passer på Sikkerhetsrådets agenda, er nettopp trusselen fra havnivåstigning for småøystater. For så vidt for mange tett befolkede områder, i lave kystområder også, men de kan kanskje flytte lenger inn i landet og bevare sin nasjon. Men Nauru, blant annet, som representant for de små øystatene, har jo tidligere holdt ganske overbevisende argumenter for hvorfor klimaendringene, og da gjennom havnivåøkning, faktisk er en eksistensiell trussel på helt på lik linje med internasjonal krig og konflikt. På debatten som var i dag i Sikkerhetsrådet, så var vel Kenya faktisk så vidt innom situasjonen til små øystater, men ellers så virket det ikke som om akkurat det perspektivet var så langt fremme. Og det var jeg kanskje litt overrasket over at for eksempel Irland, da, som sitter med presidentskapet og som har forfattet dette utkastet til en mulig resolusjon, at ikke de har også spilt mer på det. Så jeg vet ikke om Hans Olav
har noen personlige refleksjoner rundt det, eller om det en sak som Norge mener burde vektlegges? Det gjør vi absolutt, og Irland også nevnte små eistater spesifikt I sitt innlegg sammen med SVG, da, samt Vincent en grenn. Så dette en tematikk. Det klart, SIDS-ene som vi kaller dem, altså Small Island Developing States, små øystatene, så tar det øystatene I Stillehavet. De vedtok jo boedeklarasjon I 2018, der de sagt at dette den største trusselen mot deres eksistens. Så dette definitivt en tematikk, og I det utkastet til resolusjon, så det med en egen SIDS-paragraf. Så igjen med spørsmålet. Skal han havne I da det preambulære eller I det operative? Det litt vanskelig å komme opp med en operative tiltak. Operative tiltak mot havnivåstigning å redusere utslippene. Og det vil ikke en sikkerhetsrådsresolusjon ta opp. Men definitivt, dette et helt sentralt for de landene da. Et siste spørsmål til deg, Ibrek, fordi jeg tok en prat med forsker Nils Naglhus Skia på NUPI før det her arrangementet I kveld også, som har jobbet en del med Sikkerhetsrådet, og han spurte han om han mente at det var et behov for en sånn tematisk resolusjon på klima I Sikkerhetsrådet, og han sa at for Sikkerhetsrådet så det jo bra fordi at spøkelse, altså folkeforbundet spøkelse, altså som var da forløperen til Sikkerhetsrådet, liksom hvile over, og det ble jo avviklet fordi det ikke var relevant lenger. Og at liksom ikke, hvis Sikkerhetsrådet ikke greier å takle en så stor global utfordring som klimaendringen vil være da, de neste 50 årene, så kanskje Sikkerhetsrådet ikke vil være relevant lenger. Jeg vet ikke hva du tenker rundt det, altså si at man ikke lykkes med å få til en sånn tematisk resolusjon, og de store tungvekterne som skepsis står på bakbeina, og det ikke blir noe av, altså... Vil Sikkerhetsrådet fortsatt være relevant om 10 år da? Oi, du muta, tror jeg. Eller? Det synes jeg var kanskje et stort spørsmål for meg å svare om relevansen på Sikkerhetsrådet. Det tror jeg... Ja, men du kjemper jo for den relevansen. Nei, da jeg pensjonist, så da kan jeg egentlig uttale meg da, men... Men jeg tror at det klart at vi ønsker jo å se etter hvor langt vi kan komme innenfor den sammensetningen vi har I rådet I dag. Og som også du sa, vi har 3 tunge land imot oss. Og dette en langsiktig agenda. Jo flere ganger understreket behovet for forskning, at vi må ha mer kunnskap for å igjen make the case, for å si det på godt norsk, for tematikken. Så det... Går det dårlig om vi ikke får det til I høst? Nei, det vil ikke jeg si. Vi må bare fortsette å arbeide, få opp kunnskapen, få dokumentert sammenhengene, og så vil nok denne agendaen innenfor Sikkerhetsrådet vil vi nok ha med oss I mange år fremover. Kristin? Det slår meg at det kanskje også viktig å få det til den andre veien. Altså at disse sikkerhets- eller konfliktproblemstillingene tas mer inn også I klimaavtalene. Om hva man skal passe på når man gjennomfører tiltak for klimatilpassning og utslippsreduksjoner, fordi at det kan, altså det samspillet der så utrolig viktig. Så det jo også noe som kan komme ut av en diskusjon I Sikkerhetsrådet, at det på en måte føres over på en måte til å få et sterkere fokus I klimaforhandlingene generelt sett. Siri? Ja, det jo et godt poeng, så da har jeg, hvis Hans Olav takler et spørsmål til, så hadde jeg egentlig spørsmål om hvordan da Sikkerhetsrådet relaterer til andre aktører som viktige innenfor klimafelt eller utvikling generelt. Nå hører vi at det mange FN-organ, for eksempel da Migrasjonsorganisasjon, som I økende grad setter fokus på klima, og samtidig så... Så hørte jeg at noen av landene I Sikkerhetsrådet mener at nei, klima, det hører under konvensjonen. Men hvordan jobber man sammen med noen av de viktige internasjonale aktørene, eller FN, FN-organisasjonene, for å få slike spørsmål på agendaen? Altså sånn som da konflikt sin rolle I forhold til klimatiltak, og den måten vi prøver å kanskje få til bærekraftig utvikling på lang sikt. I
typisk for eksempel i dagens debatt, da, så var det generalsekretæren som brifet rådet i tillegg til Ilvad Elman fra Somalia, en sivil samfunnsrepresentant, og typisk så er det da representanter fra andre FN-organer, også spesialutsendinger av generalsekretæren, som brifer rådet og gir en liksom, sin vurdering av situasjonen og, eller den tematikken. Når det gjelder andre aktører, så har jo også rådet av regulære diskusjoner da, og samarbeidsdiskusjoner med AU, altså den afrikanske union, og de har det også med EU, og de har det også med League of Arab States, og andre regionale organisasjoner som de har, felles diskusjoner med. Så det er vel egentlig bare et svar at det er stort sett gjennom briefinger som de kommer til rådet og orienterer da, på spesielle tematikker. Vi skal begynne å runde av. Jeg bare tenker i forlengelse av det argumentet. Titelen på det arrangementet er jo «Klima og sikkerhet. Hva gjør Norge?». Nå har vi hørt mye om hva Norge gjør som medlem av Sikkerhetsrådet. Og så har det blitt kastet litt ball mellom forskere og politikere, her, skulle jeg si, eller embedsverket. Men er det noen ønsker av dere om liksom, hvilke andre arenaer da? Er det også Norge burde løfte denne tematikken? Eller utfordringene, altså hvilke andre internasjonale arenaer eller internasjonal påvirkning Norge kan gjøre på det feltet? Stort åpent spørsmål. Man har jo mulighetene i forbindelse med koppen i Glasgow som skal være i november til å ta med seg noen av de debattene som går i Sikkerhetsrådet inn på den arenaen som er diskusjonen om hvordan den skal få gjennomført klima, utslipp og klimatilpassning er jo et av de områdene som kommer til å få stor oppmerksomhet der. Hvor klokt det er å koke alt i samme gryte hele tiden, det er jeg ikke helt sikker på. Men fordi det er krevende nok som det er på en måte å klare å få oppmerksomhet rundt dette. Men samtidig så er det jo ikke sånn at du har løst klimautfordringene på noen god måte hvis du samtidig har forsterket undertrykkingen av allerede marginaliserte, gjort tiltak som øker konfliktnivå og så videre, da har vi jo på en måte bare får vi nye utfordringer i kjølvannet av dette. Men det er jo det som er det store som dere har vært inne på, at alt henger sammen her. Altså, vi kommer ikke til å klare å løse dette uten at man drar disse perspektivene med seg inn på hverandres arena, da. Og da er vi jo avhengig av et godt samarbeid mellom embedsverk, politikere og forskere, som vi også har prøvd å få til her i kveld. Og da, i den anledningen kan jeg stille et siste spørsmål, Kristin, for du har jo på en måte vært på begge sider av det bordet. Altså, du er jo ekspolitiker, og nå jobber du på et forskningsinstitutt. Hvordan opplever du det samspillet? Og to, er det noe du vet nå som du skulle ønske du visste når du var politiker, skal du si? Eller noe? Ja. Det er du alltid. Det er jo noen år siden jeg har skiftet beite, men det som jeg synes er, det som jeg synes er en felles utfordring da, for det politiske miljøet og for utenriksdepartementet og alle andre departementer og forskning, det er at forskning tar lang tid, mens beslutninger nå må komme fort. Kan vi klare å finne noen møteplasser som gjør at man kan være diskusjonspartnere for dem som må ta raske beslutninger, og som helt sikkert også kommer til å ta feil beslutninger, for det gjør man, når, gjør man alltid. Altså, det er noe må du gjøre. Og det tror jeg hadde vært utrolig spennende om vi hadde klart å få til mer av den typen møteplasser. Og da er jo utfordringen til forskningen også at man liksom tør å gå litt lenger ut på banen i å gi noen råd eller i å påpeke noen ting som er viktige. Fordi det er jo ofte sånn at forskningen er veldig engstelig for å gi noen råd. Og da er det litt vanskelig for de som skal ta beslutninger i kompliserte sammenhenger og under stort press, og faktisk klare å ta så gode beslutninger som mulig. Så det er på en måte det som slår meg etter et langt liv i politikken, og ved å se så mye forskning av høy kvalitet på nært nivå, kan vi klare å få til det på en bedre måte, så tror jeg det hadde gått bra. Og utenriksdepartementet er egentlig veldig flinke til å invitere
forskere til sparringer og bruker dem som rådgiver i forbindelse med klimaforhandlinger og sånn. Det veldig mange av de andre departementene som kunne vært mye, mye flinkere på det. Siri? Ja, det et veldig viktig tema som det flere av oss som har snakket sammen om og i oppstart på noe som vi kaller Learning Hub for Climate Change Adaptation, og nettopp et sånn type forum mellom sivilsamfunn og forvaltning og forskere, som skal være en sånn arena hvor man kan lære av hverandre. Og det, altså det utfordrer akkurat den modellen man har hatt, at man skal gjøre forskningen. Når forskningen ferdig, så gir man forskningen til forvaltningen, og så tar de beslutninger. Men det ikke på en måte sånn det skjer. Det fører ikke til beslutninger fort nok, og det ikke på en måte sånn vi får til nødvendigvis raske nok, eller gode nok, eller godt debatterte beslutninger. Sånn at vi tenker på det jo mer som en gjensidig læringsprosess. Mm. Så det bare et initiativ, og det sikkert flere andre også, men jeg tror nok det et tema som veldig oppe på agendaen, både for forskere og for sivilsamfunn og forvaltning. Og Norge har jo tidligere i år lansert en strategi for klimatilpassning i bistand, og jo veldig opptatt av akkurat det kunnskapsbaserte, og hvordan man på en måte får til nye typer kunnskapsprosesser som mer gjensidig læring. Halvard, du har den siste. Ja, jeg vil bare slutte meg til det som ble sagt. Interaksjon på tvers av vitenskapen og embedsverk og policy og practice, det er alfa og omega. Altså, det var derfor vi driver med forskning, sant? For å bidra til en bedre verden. Og det kan være ofte veldig trygt og godt for en forsker å sitte for seg selv og på en måte publisere i sine vitenskapelige kanaler, som Kristin var inne på. Så kan man jo håpe da, at noen også utenfor forskningen leser disse journalene, eller enda bedre kanskje hvis en journalist oppdager det her og skulle finne på å skrive uten å ringe meg, Gud forbi. Men det krever litt av oss forskerne også å gå ut av komfortzonen noen ganger og så forsøke å ta kontakt. Fordi sånn interaksjon det viktig, ikke bare for at vi skal formidle det vi vet og svare på spørsmål fra de som skal bruke kunnskapen, men holdt på å si nesten like viktig, og om ikke kanskje viktigere også, at vi skal også lære hvilke behov for kunnskap som finnes der ute, slik at vi kan også endre vår kurs der det nødvendig å prioritere de sakene som det mest etterspørsel etter, da. Så det er viktig både for kvaliteten og relevansen til forskningen at vi har denne dialogen. Og nå nikkes det fra New York også her, ser jeg. Så da ble vi skjønt enige på slutten her. Og det er jo nettopp det også det her møtet har forsøkt, da, å nettopp snakke sammen politikere og forskere. Nå har det blitt kastet utfordringer på tvers her. Så håper vi det kommer noe godt ut av det også. Det kom i hvert fall noe godt ut av det i kveld. Jeg har lært masse av den samtalen her, så det er jeg glad for. Takk til dere som kom. Takk til dere for at dere delte kunnskapen deres, og til deg på direkte linja fra New York Ybrek. Takk for at du tok deg tid etter en lang dag i Sikkerhetsrådet. Det setter vi stor pris på. Han har bare så vidt startet dagen. Ja, det var det. Stemmer. Nå er neste.